Hei, mitt navn er Per Tarvaldsen. Jeg jobber på Høgskolen på Vestlandet, og i dag skal vi prate litt om etikk. Her ser dere at jeg har funnet frem noen personer, det vil si filosofer, som har drevet med etikk opp gjennom århundrene. Som vi ser rundt bordet her, så er det stort sett menn som har holdt på med dette her. Og hva dette etisk av meg å gjøre, jeg bare skrev «Draw some famous philosophers discussing an ethical problem», sendte det inn i kunstig intelligens, og den stal som en ravn på internett og fikk frem disse her personene her. Og hva handler egentlig etikk om? Vel, det er å hele tiden spørre seg spørsmålet, er det riktig av meg å gjøre dette? Og så tenker seg grundig om før en svarer. Egentlig så kunne vi jo klart oss med bare kardemommeloven. Man skal ikke plage andre, man skal være grei og snill, og for øvrig kan man gjøre hva man vil. Og det her er jo underskrevet av politimester Bastian. Hadde vi alle klart å følge den loven, så kunne vi sikkert hatt det veldig bra. Men som vi skal se, så er det jo ikke så lett. Her er noe fantastisk moro som du kan se ute på nettet. Det er Otto Jespersen som spilte en figur som het, nå skal jeg bare se hva han het igjen, det var Friskus han het, og han stilte seg hele tiden spørsmålet, det etiske spørsmålet, er det riktig av meg å gjøre dette? Og det som var morsomt var jo selvfølgelig at han svarte fullstendig feil. Han var relativt uetisk i sine handlinger. Her har jeg lagt ved tre videoer, på sykehus, på bussen og i kirken. Og for å kunne ha 2 minutter med moro før vi fortsetter, så vil jeg spille en av videoene. Jeg lurer på hva som skjer når jeg drar i dette tevet. Rekker jeg meg, så drar jeg i dette tevet da. Oi, hva tungt! Oi, hva er musikk jo? Det er jeg som er musikk! Oi, mer musikk! Oi, oi! Au! Jeg lurer jo! Kom her hit, kom her. Vel, hva er nå egentlig forskjellen på etikk og moral? Vel, etikk handler om å hele tiden stille seg spørsmålet, er det riktig av meg å gjøre dette? Moral handler egentlig mer om leveregler. Leveregler som er skrevet ned av samfunnet som vi velger å følge. Vi trenger ikke tenke selv.
Vi kan bare følge moralske regler. Og i jøde- og kristendommen så har vi jo de 10 bud. Hvis du ikke husker de, så kan vi jo ta en rask gjennomgang. Du skal ikke ha andre guder enn meg. For en religion så er det ofte greit å ha en sånn regel. Du skal ikke misbruke Guds navn. Du skal holde hviledagen hellig. Det er derfor vi har søndag. Du skal hedre din far og mor. Det er godt for samfunnet, så det er jo en fin regel. Og du skal ikke slå i hjel. Ganske fornuftig regel. Og du skal ikke bryte ekteskapet. Og du skal ikke stjele. Det er veldig viktig for at du skal få et velordnet samfunn. Du skal ikke tale usant om din neste. Og du skal ikke begjære din nestes eiendom. Du skal ikke begjære din nestes ektefelle eller hans arbeidsfolk eller andre som hører til hos din neste. Dette var jo egentlig ganske greie leveregler når de ble funnet opp, og de eksisterer jo fremdeles. Det finnes jo flere religioner enn kristendommen og jødedommen. Islam har på mange måter de samme leveregler, vit at det ikke er ingen Gud unntatt Gud. Herre, gjør denne by til et trygt sted og hold meg og mine barn borte fra å dyrke avguder. Det minner jo egentlig om de 2 første budene i jødedommen. Og så skal vi ikke drive med banning. Og dere som tror, når det kalles til samlingens bønn, så skynd dere hen til Guds ihukommelse og la handel ligge. Dette er godt for dere om dere bare visste. Og så er det dette med foreldre, og så er det dette med å drepe et menneske, og så skal vi ikke drive med hor, det samme som i jødedommen, og så går det ille med tyver også, de får kappet av seg hender, så det vil de heller ikke ha noe, og så er det dette med bevis, og så er det dette med å la øynene dvele ved ting som er andres. Så dette er også gode leveregler. I et sekulært samfunn, hva gjør vi der? Vel, for å regulere adferden, så sender vi barn på skolen og oppdrar de til å så følge samfunnets regler. Og så har vi på toppen av det Norges lover, hvor vi kan straffe folk som da ikke følger reglene. Etikk, hva er nå egentlig det? Altså, denne etikken den forvalter ingen evige sannheter. Etikk finnes overalt hvor det foreligger et begrunnet verdensbilde og et gjennomtenkt menneskesyn. Altså, vi må tenke. Det handler hele tiden om det spørsmålet som Friskus stilte seg. Er det riktig av meg å gjøre dette? Og som sagt igjen, det er fullt mulig å handle som et moralsk vesen uten etikk. Det er jo bare å følge regler, norske lover, eventuelt de 10 bud eller islams bud. Og etikken, det handler om de begrunnelsene vi gir for handlingsreglene. Reglene som vi samler opp, kalles da for moral. Og all etikk og moral, det forutsetter jo at mennesket i noen grad er et fritt vesen og kan velge. Og her er en liten sånn etisk test som en kan foreta når en lurer på ting. Det første, er det lovlig det en har lyst til å gjøre? Er det rimelig? Er det riktig? Hvem vil bli berørt og hvordan? Hva ville jeg gjort om jeg eide bedriften hvis det handler om en bedrift? Kan du fortelle en venn om det du gjør? Hva vil du anbefale dine barn å gjøre? Hvordan ønsker jeg at andre enn meg selv skal opptre i en lignende situasjon? Så har vi arbeidslivets etikk. Siden dere er ingeniører og skal ut i arbeidslivet, så kan vi jo se litt på det. Det reguleres selvfølgelig av lover og arbeidsreglement, og det handler egentlig om samarbeid, lojalitet, bred deltakelse i beslutningsprosessen og informasjonsutveksling mellom arbeidsgiver og arbeidstaker. Og av og til så kan jo dette arbeidslivet fortone seg som et sosialdarwinistisk rollespill, hvor det er arbeidspress og konkurranse. Og hvordan skal nå forholdet til arbeidsgiver være da?
Det handler jo litt om helsefarlige produkter, korrupsjon og dette her som en ofte sier når ting går galt, han handlet på egen hånd. Og i forhold til kunder så skal en ikke påta seg oppdrag som krever kompetanse en ikke har, og så skal en sørge for kvalitetssikring. Og så overfor samfunnet så må vi produktene vi lager være bærekraftige. De må ha verdier, og de må være i henhold til miljøet. Og etikk blir jo ofte sett på som et overskuddsfenomen, noe vi kan sysle med når vi har fått dekket de grunnleggende behovene. Og vi kan jo her kikke litt på de forskjellige etiske retningslinjene fra NHO og NITO og Tekna, og se hva de tenker. Og det er jo litt morsomt. Bare det ordet etiske retningslinjer er jo litt rart, for etikk handler jo om å tenke sjøl, og da skal jo ikke ha noen retningslinjer. Og dette handler jo egentlig om denne sammenblandingen av etikk og moral. Her er NHO sine etiske retningslinjer, og de sier ikke noe om hvilke retningslinjer arbeidstaker skal ha, men de ønsker også sette lys på hvilke retningslinjer bedriften kan påføre de som arbeider der. Og det er jo litt interessant at de har valgt den måten å tolke de etiske retningslinjene på. Så har vi Tekna. De har også en side om etikk og om etiske refleksjoner. Og da skal det være om er det lovlig, er det rettferdig, har det uheldige konsekvenser for individer, miljø eller samfunn, og tåler det offentlig oppmerksomhet? Og så er det også litt om hvordan en skal bidra som fagperson i samfunnet, være nyskapende, bidra aktivt i arbeidet med å finne teknologiske løsninger på samfunnets utfordringer. Og så er det noen kulepunkt ned her. Så disse sidene kan jo være greie å gå inn og så kikke litt på. Det står mye mer tekst her enn jeg viser. Også NITO, som en ingeniørorganisasjon, har etiske retningslinjer. Jeg vil jo si at NITO kanskje har den beste siden, hvor du finner veldig mye fint materiale om etikk. Så skal vi gå inn og så se litt på en kort etikkhistorie, og da handler det om frihet og lykke. Her har jeg da klistret inn noen utsagn. Når du ser et godt menneske, etterlign det. Når du ser et dårlig menneske, undersøk ditt eget hjerte. Det kommer fra Kung Fu Tse. Og en annen kinesisk vismann. Med dyd og sinnsro kan man erobre hele verden. Og så har vi jo moroklumpen Oscar Wilde. Gode intensjoner er farlige saker. Og så er det Erich Fromm. Alt det du gjør mot andre, gjør du også mot deg selv. Og her ser vi jo en del karer fra etikkhistorien. Til høyre og opp her har vi Herkules. Så har vi Aristoteles. Og så har vi Machiavelli. Og helt til venstre så har vi Immanuel Kant, og så har vi Nietzsche med barten. Men før vi begynner på denne historien, så kunne det være kjekt å så se en liten sånn friskusvideo. Ble du glad nå når du fikk den matpakka?
Oi, jeg er ledig plass her, jo. Er det ledig plassen til meg? Har du holdt den plassen til meg? Kan jeg kikke på veska di? Oi, er du sånn at du er? For jeg krøller over hele huet hvis jeg har den oppi her. Hvordan er dette? Kan jeg gre deg med den? Får du fint hår da? Er du glad for at jeg rydder i veska di? Hei, er det noe som ikke følger med her? Du må følge med her. Hei, du må våkne, vet du. Våkne nå. Se på den fine hatten. Hva synes du om den hatten? Skal jeg kjøpe den hatten? Det er for mine egne penger. Er jeg snill hvis jeg kjøper den hatten til henne? Kan jeg ta den på huet sånn? Synes du jeg fin? Men da vil du ha på huet også, så kan du være fin, og så kan jeg kjøpe den til deg. Tenkte du at du skulle stå her og vente på meg mens at jeg går foran til sjåføren? Er du sjåføren fortsatt? Er det veien vi kjører på der? Går han og kjører? Går han og svinger på rattet? Hva skjer hvis han drar rattet over til siden og svinger den da? Stiger andre veien over der og passer da? Er det for en spake på kranen, for da kan vi svinge ut der da? Går han og kjører til skaven nå? Er det går han og kjører i skaven med denne? Så kommer der, tror jeg. Rekker jeg meg å ta den bussen nå? Hæ? Ja, så skal vi ta fatt på etikkhistorien, frihet og lykke. Det startet med helte-eposene. Altså, før mennesket kunne lese og skrive, ble moral og forutsetningene oppbevart i myter og fortellinger om Gud og helter. Her ser vi Herkules posere. Det handler om ære og skam, og heltene utmerker seg med styrke og tapperhet. Så kom religionen, og da ble etikk og moral innbakt i selve troen. Religionen fikk etter hvert monopol på moral, sånn at det ble utenkelig med moral uten tro. Og den gylne regelen, den er jo felles for mange religioner. Alt dere vil at andre skal gjøre mot dere, skal også dere gjøre mot dem. Og i religion så er ofte etikken underlagt et livsmål. Gjør du bare slik og slik, så kommer du til her eller der. Det behagelige med den religiøse etikken er at den ikke krever noen begrunnelse. I motsetning til heltesang og en del andre religioner som baserte sin etikk på det sterke og det skjønne, er det barmhjertighet og likeverd som er sentralt i kristendommen. Så har vi de kinesiske vismennene, og da er det jo Lao Tse og Kung Fu Tse som er de viktigste, og der spiller etikken en sentral rolle. Lao Tse kjente tre skatter, og det var kjærligheten, og det å aldri streve for mye, og aldri være den fremste. Og med visdom så kommer de rette beslutninger og handlinger av seg selv. Kung Fu Tse lar de etiske normer styres av sedvane, respekt for tradisjoner og forfedrenes måter å gjøre ting på. I den greske etikken var de også interessert i etikk, og først ute var Sokrates, som påpekte at etikken var den enkeltes ansvar. Ingen andre kan fortelle oss hva som er rett eller galt. Sokrates trodde at den som vet hva som er rett, også vil handle rett. Platon, han systematiserte Sokrates fornuftstro og formulerte en filosofi om sjel og de evige innsikter. Aristoteles utformet en mer nøktern og verdslig etikk, den såkalte gylne middelvei. Så begynte en å formalisere den kristne etikken. Augustin, som levde på 300-tallet, mente at arvesynden hadde fordervet mennesket slik at det var ute av stand til å handle rett. Laster og dyder skyldtes henholdsvis djevelbesettelse eller gudshengivelse. For Thomas Aquinas, som kom 1000 år senere, var etikkens endelige formål det saliggjørende synet av Gud. Aquinas mente det fantes en naturgitt orden av etiske begrunnelser og moralske regler, også for de som ikke delte den kristne tro. Helvete var en straff, men også en belønning for dem som hadde underkastet seg de strenge moralske fordringene. Helvete skapte likhet i det evige regnskapet. Så er det kjensgjerningenes kynisme, og der var jo Machiavelli den fremste eksponent med en ny type moralfilosofi som ikke tok utgangspunkt i kristne verdier.
Han stilte overhodet ikke opp noen handlingsregler, men beskrev heller de når folk faktisk handlet etter. Alle følger bare sine egoistiske interesser, og å utvide og beholde makten er spillets eneste hensikt. Å sikre seg fordeler og utnytte andres svakhet er veien til suksess. Verden er et ondt sted hvor alle aktører kjemper hensynsløst om overtak og fordeler. Machiavellis tenking og det faktum at det ofte er et stort sprang mellom ideelle normer og virkelighet er et alvorlig etisk problem. At folk stadig bryter moralske regler betyr jo ikke at de er overflødige, heller tvert imot. Machiavelli skrev Fyrsten, som kan på mange måter ses på som den ultimate selvhjelpsbok. Og så kan en ha en vitenskapelig tilnærming til etikk. På 1500-1600-tallet så hadde en store fremskritt innenfor astronomi, matematikk, medisin, som styrket troen på vitenskapen. Spinoza gjorde det til sin oppgave å fundamentere etikken på de samme metodiske prinsippene som i geometrien. Han ønsket å bevise moralregler og dermed skape orden i de tilsynelatende lovløse lidenskapene. Spinoza mente at menneskets frihet var illusorisk, og at alt skjedde med nødvendighet når en føyet seg etter Gud. Lykke består ikke å gjøre eller å la være å gjøre bestemte handlinger, men i dyp innsikt i naturens nødvendighet og enhet og helhet. John Locke, som levde på 1600-tallet, tok livet av de medfødte ideer. Han viste til at primitive folkeslag verken hadde gudsbegrep eller noen idé om nestekjærlighet. Moralske regler de varierer fra folkeslag til folkeslag. Sjel kan ses på som et ubeskrevet blad som blir fylt med erfaringer. Erfaring og følelser blir derfor opphav til etikken. Skillet mellom godt og ondt går mellom behag og smerte. Locke hevder det finnes naturlige rettigheter bestemt av den sunne fornuft, såsom eiendomsrett og retten til å forsvare seg. Kant, derimot, han var veldig opptatt av plikten. Plikten var alt over skyggene. Han mente at mennesket var fritt og kunne velge. De sentrale moralske påbud og forbud stammet fra fornuften selv. Frihet viser seg i den moralske plikt. Plikten krever at man skal handle slik at regel for ens handling kan gjøres til en allmenn lov. Så lenge en gjør sin plikt, trenger man ikke tenke på konsekvensene. Her har Kant fått mye kritikk. Finnes det ingen moralske forpliktelser i forhold til de langsiktige virkningene av våre handlinger på andre mennesker, samfunnet og naturen? Sosial konsekvensetikk. John Stuart Mill kritiserte Kants etikk. Han brøt med Kants individualetikk og understreket de felles samfunnsmessige forpliktelsene. Mill var særlig opptatt av handlingens positive nytte. Han var mer opptatt av hva vi skulle gjøre enn hva vi ikke skulle gjøre. Den enkeltes frihet og personlighet er først og fremst en verdi som handlingene skal bevare og beskytte. Ja, så har vi vår venn Friedrich Nietzsche. Charles Darwin i 1859 fortalte for all verden at mennesket er et dyr. Mange prøvde da å utvikle en vitenskapelig etikk basert på biologien. Friedrich Nietzsche tenkte seg naturen som et eksperimentarium for stadig høyere livsformer. Nietzsche avviste den kristne forkjærligheten for det svake, syke og dødsdømte, og mente at livets rett betydde den sterkestes rett. Rettferdighet og solidaritet ble forkastet som slavemoral. Væren eller intet, Jean-Paul Sartre. Hos eksistensialistene i det forrige århundret ble friheten det etiske hovedmotivet på en ny måte. For Jean-Paul Sartre er ikke friheten en forutsetning for den moralske handling eller
en verdi som handlingen skal sikre. Friheten er selve normen. Hos Sartre finnes det ingen andre forbud enn forbudet mot å flykte fra friheten. Problemet er at mennesket ikke godtar sin absolutte frihet og skjuler seg bak overleverte normer. Å ta det fulle og hele ansvar for sitt eget liv er en umenneskelig byrde, og Sartre tonet også dette ned på slutten av sitt forfatterskap. Mitt favorittsitat fra Jean-Paul Sartre er «Helvete er de andre». Og her ser du en av de andre, fruen Simone Beauvoir, på kafé sammen med vår venn Jean-Paul. Etikk og politikk. I nyere tid har en sett en sammensmelting av etikk og politikk. Det startet med nyttefilosofene John Stuart Mill og Jeremy Bentham. Bentham hevdet at samfunnets ideelle målsetning måtte være å skape størst mulig lykke for flest mulig mennesker. I det forrige århundret formulerte John Rawls en teori om rettferdighet som vil fremme likhet og enighet blant samfunnets medlemmer. Rettferdighet er et begrep som knytter etikk og politikk sammen, og er et ord vi kan bruke både om personer, handlinger, regler og politikk. Rawls store fortjeneste er at han tok etikken fra godt og ondt til et spørsmål om rimelig rettferdighet. Etikk for et nytt årtusen. Vi lever i globaliseringens tidsalder med mange ulike kulturtradisjoner side om side. Finnes det ingen felles enighet om hva som er rett eller galt? Noen hevder etikk en er avleggs, da den fordrer indrestyrte individer, noe som kan ses på som en umulighet i et moderne, gjennomregulert samfunn styrt av påbud, forbud og kontrollert med overvåking. Vi trenger ikke lenger spekulere rundt rett eller galt. Det viktigste er å ikke bli tatt. I tillegg har tradisjonelle normer samlet seg til krav om normalitet. I stedet for å diskutere rett eller galt, foretar en meningsmålinger. Kanskje vi skal avslutte dette med enda en liten video av Friskus for å friske det hele opp. Jeg sier tusen takk for at du har lyttet til denne lille videoen om etikk. Mitt navn var altså Per Thorvaldsen, og jeg jobber på Høgskolen på Vestlandet. Oi, er det du med her? Er det går an å gjøre? Er det noe rart å se ned i magen på han der? Får du se? Oi, jeg var det mørkt. Nei, vent da. Oi, jeg er Mendelorm jo. Og Meitemark. Å, fy, ja, nei, han er syk. Hva mer går an å gjøre? Går han for meg å blåse? Du prøver det. Bra strekk i bukskinnet på han der! Nå vet vi det! Hei, ja, nå er det mye luft i magen! Da ble jeg frisk til slutt! Ja. Oi, jeg bryter jo! Jeg rekker bare å trykke på den bryteren hvis jeg har lyst til å vite hva som skjer. Oi, ble jeg lys jo! En gang til! Oi! Hva var det til skjellettet? Oi, tabletter jo! Jeg rekna meg å smake på disse hvis jeg blir frisk av disse. Hæ? Oi, ble mye friskere! Oi! Oi, ble frisk! Åh! Oh! Oi, oi, oi. Åh! Oh. Og sterke tabletter! Åh! Oh. Søster, da har vi straks klart å sette inn ny hjerte. Oi! Åh! Åh! Det er biff, jo! Må steike inn! Må steike inn fort! Må gå og steike nå! Oi! Sintmann, jo! Naken til Sintmann, da, gitt! Oi, han var sint på meg, ja!